Kan du fortelle meg hvordan det høres ut når det er stein i bremseskjoldet? Det høres ut som noe alvorlig galt. Skal vi høre? Lyden av steinen som driver og flytter på seg. Ja. Det jo en av de tingene jeg liker best med denne årsmodellen av BMW. Så kanskje det på tide å fikse det, jeg vet ikke. Ja, men dette her går igjen, sant? Går igjen på denne 5-serie årsmodellen fram til 98. Det har jeg gjort en dårlig jobb. Ja, det går an å få det fiksa ved å montere et nyere bremseskjold. En jobb for deg? Ja. Det er ganske enkelt. Nei, vi snakkes.